I denne leksjonen lærer du noen av de norske verbene og deres bøyninger. Se eksempler og bruk verbene i dine egne setninger for å forbedre og variere språket ditt. Å forhandle, forhandler, forhandlet, har forhandlet. De måtte forhandle om kontrakten. De forhandler ofte med leverandører. I går forhandlet de frem en ny kontrakt. De har forhandlet i flere uker. Å konstruere, konstruerer, konstruerte, har konstruert. Ingeniørene planlegger å konstruere en ny bro. De konstruerer alltid med høy presisjon. I fjor konstruerte de en ny bygning. De har konstruert mange imponerende strukturer. Å presentere, presenterer, presenterte, har presentert. Hun skal presentere prosjektet i morgen. Hun presenterer ofte på konferanser. I går presenterte de nyeste funnene. De har presentert flere innovative ideer. Å evaluere, evaluerer, evaluerte, har evaluert. Læreren skal evaluere eksamensbesvarelsene. De evaluerer ofte prosessene sine. I går evaluerte de prosjektets fremgang. De har evaluert resultatene grundig. Å bære, bærer, bar, har båret. Det er viktig å bære tunge ting riktig for å unngå skader. Han bærer alltid en paraply i tilfelle det regner. Hun bar den tunge kofferten helt til hotellet. Jeg har båret denne sekken hele dagen. Test deg selv. Prøv ut det du har lært. Du får se et bilde og to spørsmål om det. Svar på spørsmålene. Kom tilbake om noen dager og prøv igjen for å teste kunnskapen din. Liker du denne leksjonen? Hvis ja, lik oss og følg oss. På den måten vet vi at vi kan lage flere leksjoner som denne. Vi lover at det aldri vil være annonser her for å distrahere deg fra å lære. Vi har mange flere gode leksjoner på vår gratis norsk iTutor-nettside.